Takk, president. Jeg vil takke saksordfører for en grundig og god redegjørelse om saken og den enstemmige innstillingen i komiteen. Det slik at når vi blir syke og trenger helsehjelp, så vi i en sårbar situasjon, der vi prisgitt et stort og mangeslungent offentlig helsevesen. Pasientrettigheter overfører makt fra det offentlige systemet til pasientene. Derfor har Høyre og de andre borgerlige partiene kjempet frem en rekke nye pasientrettigheter de siste 2 tiårene. En annen viktig begrunnelse at pasientrettighetene viser at helsetjenesten til for pasientene og ikke omvendt. Venstresiden har ofte vært svært skeptiske til nye pasientrettigheter og til å overføre makt fra systemet til pasientene. Da retten til fritt sykehusvalg ble innført, hadde Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet felles merknader der de uttrykte bekymring for at denne rettigheten ville svekke lokalsykehusene. Høyre fastslo allerede den gangen at det viktigste var at pasientene fikk hjelp i rett tid. Når vi ser at mange lokalsykehus får pasienter utenfor sitt opptaksområde fordi de har kort ventetid og gode tilbud. Dette må jo være et bedre utgangspunkt for å utvikle lokalsykehusene enn at pasientene tvinges til å stå i lange køer for å sikre sykehusenes ordrereserve. Riksrevisjonens undersøkelse viser at retten til fritt sykehusvalg har ført til kortere ventetider, helt i tråd med målsettingen for ordningen. Dermed kan flere pasienter få helsehjelp når de trenger det. Samtidig ser vi at ordningen kan forbedres på flere punkter. Et lite antall fastleger står for en stor andel av henvisningen til fritt sykehusvalg. Pasienter som har fastleger som gir god informasjon om ordningen, har kortere ventetid enn andre. Dette viser at vi må sørge for at flere fastleger veileder pasienter om denne muligheten. Men det like viktig at sykehusene selv gir riktig informasjon om retten til fritt sykehusvalg. Riksrevisjonen har gjentatte ganger påpekt systematisk svikt i sykehusets praktisering av pasientrettigheter. Det gjelder både informasjon om rettighetene, fastsettelse av frist og informasjon om retten til behandling med andre sykehus i forbindelse med fristbrudd. Det åpenbart at helseforetakene har en betydelig forbedringspotensial når det gjelder å ivareta pasientenes rettssikkerhet. Dette handler om den grunnleggende respekten for pasientens rett til behandling i rett tid, uavhengig av kapasiteten ved det aktuelle sykehuset. Bedre informasjon fra fastleger og sykehus også viktig for å sikre at alle en likeverdig mulighet for å benytte fritt sykehusvalg og dermed få raskere helsehjelp. Ventetiden bør ikke avgjøres av pasientenes ressurser til å gjøre seg kjent med rettigheter og de mulighetene som finnes. Dersom pasientrettighetene skal være reelle, må også informasjonen om ventetidene gjenspeile virkeligheten. Riksrevisjonen påpeker at ventetider ikke alltid oppdatert og korrekt. Dette fører til at pasientene villedes i stedet for å veiledes om mulighetene for rask behandling. Høyre har lenge tatt til orde for bedre og mer korrekt informasjon, også om forventede ventetider, for eksempel for kreftpasienter. For den som rammes av alvorlig sykdom, det avgjørende å få vite når man kan forvente å få hjelp. I dag får man informasjon om historiske ventetider, ikke forventede ventetider. Høyre ser fram til at det iverksettes tiltak som sikrer at flere pasienter får en reell mulighet for å benytte fritt sykehusvalg, slik at de kan få rask behandling ved sykdom. Vi har foreslått å utvide ordningen til også å omfatte private tjenester som faglig godkjent. Det et paradoks at helsekøene øker og at ventetiden lange samtidig som mange private tilbud har ledig kapasitet. Det faktisk slik at under den rød-grønne regjeringen så ser vi et økende klasseskille mellom de som kan kjøpe seg rask hjelp og de som ikke har råd til det. En utvidet rett til sykehusvalg vil sikre at alle kan få raskere hjelp, uavhengig av økonomiske ressurser.